Da grillen min var ny, så den helt fantastisk ut. Nå ser det ikke fullt så fresh ut lenger. Jeg skjønner jo også at griller, de bør rengjøres. Men jeg vet bare ikke hvordan. Ja, Morten, hvordan skal vi få fikse opp i det her? Vel, det smarteste å gjøre det med en gang han fortsetter varm. Da bruker du liksom 5 minutter på skrubberen og gjør den fin. Venter du til han blir kald, så står du i 25-30 minutter og skrubber til han begynner å bli shiny igjen. Ja, det er nok der jeg gjør feil. Mest sannsynlig. Men det som er hemmeligheten da, hvis du gjør det dagen etterpå, du har grillen opp igjen, og du vil grille, bare den er skitten, så skrur du han på først, og la han stå på i kvarter, og så tar du og renser han. Det har to effekter. Det er lett å rense, og du dreper bakterier. Grillresten har blitt regnet, så nå skal vi ta det innvendig. I stedet for å ødelegge kosten totalt, så er det bedre å ta litt aminosfolie. Så ruller vi det opp i en ball, og så begynner vi å skape innsiden med det. Det blir litt lyd. Hva sa du? Det er bedre med litt lyd enn å ødelegge grillbørsten. Ja, det er sant. Nå som grillen er ren innvendig, hva med utsida? Nå bruker jeg såpevann og en klut. Vasker rundt, tar vi en tørr klut etterpå og tørker over. Vil du ha perfekt resultat for litt shiny igjen i grillen, så bruker vi grillrensprodukt. Okay, da er det forskjellige produkter til forskjellige griller, og det selges ganske mye. Så lurer jeg seg bare å spørre i butikken hva de anbefaler til den grillen du kjøper. Den her er jo veldig fin til den grillen her. Da synes jeg vi skal bare kjøre på. Få grillen ren. Nå er det også viktig etterpå med oppbevaring av grillen, siden jeg skal stå ute, så er det greit å få med seg grilltrekk med en gang. Den varierer litt på hvilken grill man kjøper. Hvis du er usikker, spør i butikken noen gang. Tusen takk for tips om vasking av grill. Det har vært en ren fornøyelse.